var på spenbane, det alltid tøft å møte dem. Det var veldig gøy å spille der, for det var masse folk, så det var kjempegøy. Var det noen du var spesielt imponert over? Det er vanskelig å følge med sånn når man spiller selv, så konsentrerer man seg selv om sitt lag og sine arbeidsoppgaver, men de fighter bra, Våg. Det var det. Det var bra. Dere fornøyd med resultatet i dag? Første gang jeg veldig fornøyd med 25 til pause. Det veldig bra, i hvert fall mot Våg her hjemme, så slipper vi oss litt ned. Synes Våg kanskje får spille litt over kanten, og da vil ikke vi ha noen skader i med at vi har en viktig Champions League-kamp til helgen, og da når vi har spilt såpass bra i andre gang, nei, første gang, så kan vi tillate oss å slappe av litt i andre gang, så det vi fornøyd med.